Denne dagen har vi ventet på. Nå tiden inne. Vi fjerner nesten alle koronatiltakene. Avstand mellom oss ikke lenger nødvendig. Meteren blir borte. Vi fjerner det generelle rådet om å holde avstand. Meteren har hindret oss i å leve normalt sammen som mennesker, og har ikke minst vært vanskelig for alle de som lever av at vi samler oss, enten vi går på kino, bar, konferanse eller andre steder.